Velkommen tilbake. Nå skal vi se hvordan stoffer reagerer, det vil si når nye stoffer blir dannet. Vi skal se på da kjemiske reaksjoner og hvordan vi kan sette opp kjemiske reaksjoner på en korrekt måte. Så la oss sette i gang. Hva er kjemiske reaksjoner? Og definisjonen på det er som følgende. I en kjemisk reaksjon skjer det en forandring der det blir dannet nye stoffer med andre egenskaper enn de stoffene vi startet med. Forandringen kommer av at atomene binder seg på nye måter. Og i denne prosessen så vil det bli overført energi. Så det er veldig viktig å huske at i kjemiske reaksjoner så overføres det energi. Et eksempel har jeg reaksjon mellom hydrogengass og oksygengass. Og da har jeg lagt eksperiment på det ved produksjon av det vi kaller for knallgass. Så linket til den videoen kommer opp øverst til høyre. En blanding av hydrogen og oksygen, det kalles for knallgass, og da kan vi skrive reaksjonen som følgende. Da har vi hydrogengass pluss oksygengass, og da får vi vann og energi. Og hvis vi skriver det kjemisk, så har vi hydrogengass, som er H2. Så H er jo kjemiske symboler for hydrogen, og totallet her indikerer at det er to hydrogenatomer. Og oksygengass vet vi jo at det er O2. Og det er på samme måte, O står for oksygen, og totallet her nede indikerer at det er to oksygenatomer. Og resultatet av dette får vi H2O pluss energi. Nå har jeg ikke balansert denne reaksjonslinjen, så det kommer vi tilbake til senere. Men det er bare for å vise at reaksjonen skjer som følgende. Og da kaller vi disse to stoffene, H2 og O2, for utgangsstoffer. Vi kan skrive utgangsstoffer. Eller så kalles de også for reaktanter, de som reagerer sammen. Produktet, det vi får til resultat, det kaller vi for produkt. Så i denne kjemiske reaksjonen så er H2O produkt, mens H2 og O2 er utgangsstoffene, eller reaktantene. Så har vi tre typer bindinger. Vi har elektronpar binding, det som også kalles for kovalent binding. Vi skal komme tilbake til dem senere. Ionebinding, det som danner salter eller mineraler. Og så har vi metallbinding. Ok, disse tre kommer vi tilbake til senere. Så har vi reaksjonslinjer. I en balansert reaksjonslinje er antall atomer av hvert av grunnstoffene like stort på begge sider i reaksjonslinjen. Så hvis vi ser på det vi skrev her, så ser vi at vi har to hydrogen på venstre side, to på høyre side. Vi har to oksygen på venstre side, men bare én på høyre side. Så det viser at denne reaksjonslinjen her, den er ikke balansert, for det skal være like store mengder av atomer på venstre side som på høyre side. Ingenting skal forsvinne i prosessen, i hvert fall ikke en kjemisk reaksjon. Så hvis vi ser på det vi hadde nå, så er dette det korrekte. Vi har to H2-molekyler, to H2-gasser, som reagerer med ett O2-gass eller molekyl, og det blir da til to H2O-molekyler. Så dette er jo korrekt måte å skrive det på. Så vi kan skrive det sånn som følgende. Vi kan skrive 2H2 pluss O2, det blir til 2H2O. Det er den korrekte måten, balanserte reaksjonslinjen. Og det er veldig viktig å huske på at når vi balanserer reaksjonslinjen, kan vi bare endre koeffisientene, det vil si det tallet som står foran atomene her, eller molekylene, og ikke indeksene. Indeksen er det disse tallene som står nede til høyre her. De kan vi ikke endre. Endrer vi på dem, så endrer vi hva slags type molekyl eller ion eller hva det måtte være har med å gjøre. Så det kan vi ikke endre. Så hvis vi ser på den reaksjonslinjen, så ser det sånn ut. Vi har de tallene som står foran her, det er koeffisienter. Foran O2 står det ett tall her, men vi skriver ikke ett tall, for det er dette forklarer at det står ett tall foran her, så det er ikke nødvendig å skrive. Men alt over 1 skriver vi. Så da skriver vi koeffisienten 2 og 2 her. Og så har vi indeksene, det er jo det to tallet her nede. Her, og for oksygen her står det 1
Og den skriver vi heller ikke, for det er unødvendig. Så indeksene kan vi ikke endre, for da endrer vi hva slags type stoff vi har med å gjøre. Og så har vi tilstandsform, det vil si at hvilken form atommolekylet eller stoffet er i. Så her ser vi G for H2 som betyr gass, og for O2 som betyr gass, og L som betyr likut eller flytende for H2O. For tilstandsformer så har vi følgende. Da har vi S for fast stoff, eller solidus, som er fra gresk eller latinsk. L for væske, likidus. G for gass. Og AQ for løst i vann, eller aqua. Så forskjellen mellom L og AQ er jo at L er jo flytende form, så hvis du smelter jern, så er det i flytende form. Men hvis du løser opp noe i vann, så blir det i aqua form. Så hvis du løser opp salt i vann, så er det AQ, men hvis du smelter salt, så er det i L i væskeform. Så det er som er forskjellen. Det kan være greit å kjenne til disse fire tilstandsformene. Og så har vi da balansert reaksjonslinjen, bare for å repetere litt. I en balansert reaksjonslinje er antall atomer av de forskjellige grunnstoffene det samme på begge sider i en reaksjonslinje. Når vi balanserer en reaksjonslinje, kan vi bare endre koeffisientene, tallet foran symbolet, og ikke indeksene, tallet nede bak symbolet. Og avslutningsvis kan du stoppe videoen, og så kan du da svare på disse spørsmålene og se om du har fått noe ut av videoen. Og så har jeg lagt ved en link til en nettside, Fun-Based Learning, der du kan balansere reaksjonslinjer. Og med det så sier jeg takk for nå, og så ses vi igjen.